står vi da I Valsøya sin høyt og lavt klatrepark. Valsøya da en liten øy på Nordmøre, hvor det noen sånne grunnere da, som har bestemt at de ville ha en klatrepark her da. De sa det høyt og lavt når de kom da, at det var unikt skogsgrunnlaget her, og skogen var utrolig fin, og ikke minst utsikten var formidabel, synes de. Blant annet så har vi den høyeste quickjumpen I Norge, på 21,5 meter. Og en quickjump da, det en sånn sak som du hopper av I fritt fall I noen sekunder, og så blir du tatt og så senker rolig ned til bakken da. Du står veldig høyt oppe og slipper deg ut på kanten. Det litt artig, for det sånn skoleklasser som har vært her blant annet. Med sånn litt karavorene karer, eller gutter da, som liksom skal opp og hoppe der da. Og så de veldig tøffe når de står på bakken. Kommer de opp her, så blir de skjelven, og så må de gå ned igjen. Og så jentene da, så hopper. Og I tillegg så har vi en veldig lang sånn zipline som går over hele campingplassen på 208 meter. Så det jo litt luftig da.